To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to ride where the brave dare not go. Alt kom til meg da jeg var liten. Hovedroller, TV-opptredener, Grand Prix, Spelmannsprisen. Jeg hadde hatt hovedrollen i Annie, og plutselig så merket jeg at oppmerksomheten dalte. Bekreftelsen var borte. Og jeg følte meg i et vakuum, fordi på en måte så følte jeg at jeg visste at det fantes noe mer. Livet var egentlig magisk. Og jeg ble tilbudt hovedrollen for Chat Noir som Audrey i Little Shop of Horrors. Karrieren var på vei sånn. For om jeg ikke kan være en big fish in a big pond, så skal jeg være en big fish in a small pond. Jeg var fremdeles besatt av tanken på å bevise at jeg var noe. Nå var alt bare helt grått. Og jeg tenkte, ok, om jeg klarer å komme meg ut av kroppen, da har jeg jo et klart bevis på at jeg finnes utenfor den. Og etter 5 uker så fikk jeg min opplevelse. Og jeg tenkte, oh my god! Alt det jeg har trodd på hele livet er sant. I det jeg sa det, så var det som noe klikket på plass i meg. Og det var som hjertet bare brast i fryd. Og jeg skjønte at det er det jeg skal gjøre. Og for meg så er det helt magisk å se hvordan det at jeg fulgte min indre stemme påvirker andre. Desto dypere vitenskapsfolk dykker ned i fysikken bak denne verden, desto mer spirituell blir vår forståelse. Forskning viser oss at universet ekspanderer stadig. Og jeg tror på samme måte at livet ønsker å utfolde seg gjennom deg. Men jeg kaller den visdommens tidsalder.